tok meg en tur ned på Bydu i dag og lånte meg en Bydu S1. Skulle en tur opp på Nestun, og så kjørte jeg hjem igjen. De hadde da en 13 ampere-timer Bydu S1 som jeg kunne få låne. Den er da bare 40 km rekkevidde. I motsetning til storebroren som har 16 ampere-timer, den er da 50 km rekkevidde. Konstruksjonsmessig virker den veldig solid og bra bygget. Den har 20 ampere kontroller, 500 watt motor som har maksimal effekt på 800 watt. Så foran så har du da støtdempere som er samme type som du har på trøsykler da. Veldig myk og fin og behagelig å bruke som på trøsykler. Men bak har du da solid dekk uten luft. Og her er ingen støtdempere, så det er der alle vibrasjonene du kjenner at det kommer fra. Det er da en veldig fin byspark, spør du meg. Jeg var som sagt oppe på Nestun fra Bergen sentrum og kjørte hjem igjen til Merkeplassen. Og når jeg da kom hjem igjen, så hadde jeg 10% strøm igjen på den. Så takk for at dere sendte meg en lader for den. I forhjulet så har du luft. Der skulle de få en utgave med skumfylt forhjul, så du ikke kan punktere, men det likevel er mykt. Det burde de også bort tilbake, spør du meg. Bremsene, vi er jo veldig vant med at alle sykler har skivebremser. Skivebremser, det er shit. Men denne sykkelen der, S1 fra Bydua, har da trommelbrems både foran og bak. Trommelbrems, som kjent fra vanlige trøsykler, er jo enkelt og greit, altså. Ta det ut, bruker de. Og det er så å si ingen vedlikehold de neste 20 årene. Så trommelbremsen, veldig fin, nøyaktig. I tillegg til den så har han også Regen elektrisk brems på bakhjulet, der som motoren ligger. For å starte byduen, så slår du den på. Og så har du da en sånn NFC-nøkkelkort. Så du må skanne da. Typ sånn. Og først når du legger den på displayet, så slå sykkelse på og er klar for å kjøre, så det tror jeg er en veldig bra sånn sikkerhetsfinesse. Nå har jeg kjørt en god del på den i dag. Det ble noen kilometer i skiftende terreng, altså terreng og terreng, asfalt i hovedsak, men forskjellig oppover og nedover bakker. Alt i alt så synes jeg sykkel kjørte stort sett i 20 km i timen, enten det var oppover eller flate. Det er først i de bakkene der du kjenner at det er faktisk tungt å gå oppover, da kjenner også S1 at det blir litt tungt i oppover bakkene da. Men alt i alt som en byspark, ingenting å si på det egentlig. Solid konstruksjon, stille og fin, behagelig kjøring. Selvfølgelig du kjenner humpene på brosteiner og sånn, fordi at det er solide dekk bak, men alt i alt en veldig god spark. Ikke så jækla gale pris på den heller faktisk, 9500 så jeg. Så 630 volt batteri med 20 ampere kontroller, det gir da 500 watt eller maks 800 watt ut av motoren da. På denne Bydu S1 med 13 ampere timer på batteriet så har du da 4 timers ladetid, mens på 16 ampere batteriet så har du da 4-5 timers ladetid. Så det er jo ganske raskt i forhold til konkurrenten.